Er det best om eldre eller besteforeldre da blir alene på julaften, selv om de da er ensomme, eller er det best om de blir med på familien sin feiring og da risikerer smitte? Jeg tenker at det beste er å samles med familien sin på en trygg måte, uten stor smitterisiko. Det vil nok de fleste føle er det beste. Og det betyr at hvis man vet hvem man skal møte, man vet at de er friske, og de har vært forsiktige i uka før jul, så er det veldig lite sannsynlig at det blir noe smitterisiko med en sånn samling. Og så må man være særlig obs hvis man har mange barnebarn. Og hvis noen av de barnebarna er forkjøla, eller de går på en skole hvor det er veldig mye smitte, så må man tenke på det og være ekstra forsiktige. Men det at eldre mennesker skal få lov til å være sammen med familien sin i yngre generasjoner på jul, det er veldig viktig for mange. Og vi kommer ikke til å fraråde det, men vi kommer til å henstille om at man gjør det på en fornuftig måte og tenker på godt smittevern.